Du var lynrask. Han var raskt trøtt. Oi, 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 foran, forsiktig. Bare hold, bare stå, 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 stå. Nei, nei, nei! Oi, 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 det er fantastisk gjort. Ja. Men Vegard foran er litt halt. Det er prisken, ja. Fett. Har du sett? Jeg skjønner jo at han spiller i dag, og ikke han staken som holder på banen. Det er ikke så mye å si. Vi... Nå må vi score to. Ja. Men det er jo klasse over det han gjør der, da. Ja, det er det. Men det gikk fort for foran der, Gitt. Han startet på egen halvdel. Hovland er... Å, du store! Hovland! I all verden! Altså den... Hovland går av! Jeg må si at avslutningen er topp klasse. Ja, ja, ja. Kanon i motsatt krysset. Ja, ja. Ja, den hadde ikke... Men den annen forsvarjobben til Hovland der. Ja, elendig forsvarsspill. Det er et deilig avslutning, ass. Det er jo fantastisk. Altså, her er to mot en, det er bare å presse den ut. Og omringen. Det er grusomt, altså. Det er helt forferdelig forsvarsspill. Du må få lov å si det. Ja, det er dårlig. Foran klarer jo å stoppe den først, og så må du bare omringe den. Ja, men Hovland går jo bort og takler foran omtrent, da. Men altså, det er en fantastisk satt. Ja. Det er klasseskåring. Vi måtte score uansett, så det er ikke sånne kjempeendringer, men nå må vi score to, da.